Jan Tore Sanner, velkommen til deg. Tusen takk. Hvorfor var ikke Høyre her forrige uke? Det er ingen tvil når vi ser dette i etterskudd at både Arbeiderpartiet og Høyre burde vært her. Ja, hvorfor var det ikke? Jo, jeg har bare lyst til å si det, for jeg mener at det er viktig at vi hører de historiene som både Renate og Knut Ragnar forteller. Har jeg forstått det da dit hen at Høyre ble forespeilet en debatt med SV om regjeringens opplegg, og nå sitter ikke vi i regjering. Men det blir bare bortforklaringer. Jeg mener at vi burde vært der, og derfor er jeg her nå. Og du er her også på en dag da dere faktisk har lagt frem deres alternative statsbudsjett. Tilfellighetene vil ha det slik. Deres budsjett heter Store utfordringer kan løses. Så hva er den helt konkrete løsningen for Renate og Knut Reidar fra Høyre? For det første, og det handler ikke om budsjettet, men det handler om at alle mennesker skal bli møtt med respekt. Og det er jeg veldig glad for at Bjørs Persen også understreker. Alle skal bli møtt med respekt, uansett hvilken situasjon man er i. Så har vi i vårt forslag lagt frem flere tiltak som vil kunne bedre situasjonen noe, beveger seg i riktig retning. Det handler om økt barnetrygd. I regjering økte vi sammen med KrF barnetrygd med 8200 kroner for alle med barn under 6 år. Og nå har vi foreslått økt barnetrygden med 3000 kroner per barn opp til 18. Så har vi også foreslått lavere skatt, som vil utgjøre 2300-2700 kroner. Det er heller ikke all verdens, men det er likevel skritt i riktig retning. Og så er det det aller siste, og det er at vi må sørge for at flere av de som kan arbeide litt får muligheten til å gjøre det. Derfor har vi også foreslått flere tiltaksplasser, både varig tilrettelagt arbeid og ordinære tiltaksplasser, som både skal være med lønnsstøtte og med kompetansehevende tiltak. Så dette desperate ropet du hører fra begge om at satsene må opp, nivået må opp, fordi utbetalingen er for lav til å leve av. Til det er ditt svar, ja, 191 kroner i skattelette til Knut Ragnar, er det du snakker om faktisk, og økt barnetrygd til barna han ikke har. Ja, men Renate har barn, og for de som har barn, så betyr økt barnetrygd mye. Og jeg er helt enig at 2300 eller 2700 kroner i skattelette er heller ikke all verdens, men det er allikevel noe lavere skatt på den inntekten, og så mener jeg at vi også må legge bedre til rette for at flere kan jobbe noe, selv om man ikke kan jobbe fullt. Så hva helt konkret er det disse politikerne nå kan gjøre for å løfte disse ut av den situasjonen de er i? Det er å øke grunnbeløpet. Grunnbeløpet, det bør økes til rundt 150 kroner. 1G bør være 150 kroner. Det betyr nemlig at de som da mottar minsteytelse på 150 000 kroner, unnskyld, kommer opp på ca. 300 000 i året. Og når da skatten er trukket fra, så holder de seg forhåpentligvis over fattigdomsgrensen. Og på den måten så vil også de som har vært i jobb i mange år og har egen opptjening, få noe mer. For det er dette vi må, og jeg har lyst til å si det også, at det som har vært gjort frem til nå, det virker ikke. Det ser vi på alle statistikker. Vi har hele tiden kjørt en linje som har gitt mindre i inntekt, og nå må vi begynne å lage en sosialpolitikk som fremmer god helse, menneskelig utvikling og læring. Mennesket må settes i sentrum. Er dere villige til å gjøre det, å øke gulvet? Og øke rett og slett minstenivåene? Er du villig til det? Vi har ikke foreslått det i vårt budsjett. Vi økte minstepensjon da vi satt i regjering i flere runder, og det betød mye for minstepensjonistene. Du var inne på den gruppen i sted. Og så har jeg lyst til å legge til en ting til som også er viktig, og det er kompetanse. Vi må også sørge for at de som står i fare for å falle ut av arbeidslivet får mulighet til å øke sin kompetanse, og også at personer som går på arbeidsavklaringspenger får kompetansehevende tiltak, får mulighet til arbeidstrening, slik at man kan komme litt i jobb. Det er hele velferdssamfunnet vårt, bygger på at flest mulig er i jobb. Vil det Arbeiderpartiet gå inn for å heve minsteytelsene slik at det er, man kommer, som Thoresen sier,
i det minste over EUs fattigdomsgrense til 300 000. Vi husker at EUs fattigdomsgrense per i dag ligger på 260 000. Vi har prioritert annerledes i dette budsjettet, og i trygdeoppgjøret så øker det jo hvert år. Og så skal jeg nå skrive en stortingsmelding om evalueringsutvalget sin rapport knyttet til pensjonsutvalget, som jeg skal levere til Stortinget i vår. Og der er det jo diskusjon blant annet om minsteytelsene, og der er diskusjon om overgangen fra uføretrygd til alderspensjon, og der er en del andre diskusjoner. Så dette skal jo Stortinget ta stilling til, og jeg mener at det er viktig at vi ser på dette litt i en sammenheng. Men jeg har lyst til å si én ting knyttet til det som Sanna tok opp her med sitt statsbudsjett, fordi at vi har også sørget for at vi har vernet om ytelsene. Men i statsbudsjettet til Høyre så kutter de jo igjen feriepengene på dagpengene, de kutter igjen i barnetillegget på uføretrygden, som sist gang de gjorde det, betydde kanskje 50 000 for en som var uføretrygdet og hadde barn, sånn at den økningen i barnetrygden, dessverre så vil den komme alt for kort den i forhold til de andre samlete kuttene som Høyre da legger frem i dag. Svar på 10 sekunder. Ja, det skal, når det gjelder feriepenger for arbeidsledige, så er jo det feriepenger du får når du er tilbake igjen i jobb. Og barnetillegget for uføretrygde, der mener jeg at det er, også er usosialt at du skal kunne gå ned i inntekt når du går fra trygd og til arbeid. Så det er riktig at vi har noen slike endringer. Og så har jeg lyst til å bare legge til, hvis jeg får ett sekund til, og det er at jeg ser veldig frem til den meldingen til Mjøs Persen. Fordi at vi må erkjenne at de ordningene vi har hatt, de innretningene vi har, det har ikke fungert godt nok. Vi er nødt til å gjøre mer for at flere kan komme i arbeid, og flere kan leve verdige liv.